Alle elektrofagfolk skal minst hver 12. måned få nødvendig opplæring, øvelse og instruksjon i sikkerhetsforskriftene. Ved Statens arbeidsmiljøinstitutt, STAMI, er det forsket mye på strømulykker. Strømulykker er alvorlige. Det er vår erfaring her på Statens arbeidsmiljøinstitutt at også lavspent ulykker er noe man må ha meget stor respekt for. Dette forsøket fra et dansk laboratorium viser hvor store krefter som er i sving ved kortslutning i en tavle. Bestrålingsstyrken på menneskekroppen fra en elektrisk lysbue kan være 250 ganger sterkere enn solstråling og forårsake store skader. De fleste ulykkene i lavspenningsanlegg skyldes dessverre bruk av dårlig eller mangelfullt personlig verneutstyr og manglende bruk av isolert verktøy eller avskjerminger. Jeg var ute på et oppdrag og skulle bare bytte en automatsikring. Og montøren hadde gjort alt klart for meg. Han hadde satt opp stige og slått av sikringen, og så var klar til å begynne. Han gikk av gårde i en telefon når jeg skulle begynne. Og etter at jeg hadde skrudd løs sikringen, så falt underfordelingsskimtene ned. Det ble en kortslutning. Det var egentlig helt forferdelig, for å si det sånn. Jeg kjente små partikler som kom mot ansiktet. Det er veldig varmt, ekstremt varmt. Jeg ble blåst ned fra trappa. Jeg havnet på trappa med beina opp og huet ned. Slapp meg ned fra trappa. For jeg holdt tak med hendene på trappa. Akkurat. Og hendene var jo forbrente, men det kjente jo ikke jeg noen ting til. Men leit etter et speil så jeg kunne se hvordan jeg så ut. Årsaken må jo ha vært at det ikke ble målt. At det ikke ble målt. Det antas at det årlig er over 3000 strømulykker. Her er et eksempel. I en hovedtavle skal det settes inn en ny kursavgang til lys- og stikkontakt i tavla. Planleggingen gjennomførte montøren inne i huet. Tavlen var spenningssatt, men montøren mente det var greit, og at det ikke var nødvendig med noen tildekning. Resultatet ble strømgjennomgang fra hånd til hånd, altså gjennom hjerteregionen. Montøren var til observasjon på sykehus, men denne gangen gikk det bra. Man ser alvorlige skader også ved lavspent, og det gjelder spesielt når man har strømgjennomgang hvor man sitter fast i strømkretsen. Det gjelder indre forbrenninger, det gjelder rytmeforstyrrelser i hjertet, og ikke minst også senfølger som man kan se uker, måneder, eventuelt år etter ulykken. I forbindelse med rehabilitering foretar sjefen spenningstesting, og her er det spenningsløst. Ok, jeg har målt deg, så det er bare til å sette opp stikkontaktene. Ja. Montøren fikk strømgjennomgang fordi det var feil kurs som ble målt. I dette tilfellet var måleinstrumentet i tillegg innstilt feil. Dette er brudd på FSE. Eier av virksomhet og eier eller driver av anlegg som omfattes av denne forskriften skal sørge for at aktiviteter som reguleres av forskriften utføres forsvarlig. For å oppfylle kvalifikasjonsforskriften må virksomheten ha ansatt nødvendig fagpersonale. Innleid arbeidskraft omfattes også av virksomhetens sikkerhetsopplegg. Eieren skal sørge for at alle som omfattes av denne forskriften får tilrettelagt forholdene slik at aktiviteten kan utføres forsvarlig og i samsvar med forskriften.
Det betyr at eieren skal stille nødvendige økonomiske midler til rådighet til for eksempel kursvirksomhet. Men selv om det er eieren som har ansvaret for at kravene i denne forskriften oppfylles, er også arbeidstakerne i henhold til arbeidsmiljøloven pålagt visse plikter og har således et medansvar. For ethvert arbeid i anleggene skal det utpekes en ansvarlig for arbeidet. Men uhell kan skje. Her er et eksempel fra montasjearbeid i et sikringsskap. Det var ikke påmontert isolerende endestykke på den ene samleskinnen. Under arbeidet med å tilkoble PE-leder kom elektrikeren bort i uisolert ende på samleskinnen med den ene hånd, samtidig som han var i berøring med gods med den andre. Han ble dermed utsatt for en strømgjennomgang fra hånd til hånd. Han fikk noen brannsår som følge av ulykken og et skadefravær på 1,5 dag. På bakgrunn av de opplysninger som foreligger, anses ulykkens årsak å være brudd på en eller flere bestemmelser i FSE. I enhver virksomhet skal det være et system for overordnet planlegging. Personellet skal ha tilgang til og gjøres kjent med relevante bestemmelser i denne forskriften med veiledning og gis nødvendig opplæring, øvelse og instruksjon i denne. Nødvendig førstehjelpsberedskap innebærer at personellet må gis grunnopplæring i førstehjelp og spesialopplæring i førstehjelp ved ulykker forårsaket av elektrisk strøm. Kunnskaper om sideleie samt grunnleggende opplæring i hjerte- og lungeredning er også viktige elementer i opplæringen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Videre skal alle som berøres av forskriften ha nødvendig opplæring, øvelse og instruksjon i sikkerhetsforskriftene. Det betyr jevnlig opplæring i relevante deler av forskriften minimum hver 12. måned. En vanlig skadetype i lavspenningsanlegg er lysbueskade som følge av jord- eller kortslutning. Faremomentene kan være kraftige trykkbølger, sterk varmestrålning, giftige gasser, metallsprut og lysbue. Strømulykker med personskade skal meldes til DSB, politi og arbeidstilsyn. Meldeplikten ved ulykker eller uhell har også til hensikt at årsaken kan finnes og således bidra til å forebygge ytterligere skade og nye ulykker. Det er viktig at meldingen gis raskt, slik at forhold som kan ha betydning for å klargjøre årsaken til ulykken ikke blir ødelagt eller fjernet. For virksomheten kan det også være av interesse å få vite om nestenulykker, for å kunne forebygge at slike hendelser en dag kan føre til en virkelig ulykke. Sikkerhetsfilosofien i forskriften bygger på god planlegging, samt at det ved alt arbeid på elektrisk anlegg skal etableres minst 2 sikkerhetsbarrierer. Ved svikt i en barriere skal det fremdeles være en barriere som skal ivareta arbeidstakerens sikkerhet fullt ut. Her er et eksempel. En montør hadde omfattende tilkoblingsarbeider i en tavle. Anlegget ble frakoblet ved en bryter som ble teipet over. Da dagen var slutt, var arbeidet ikke ferdig, og anlegget forble frakoblet. Men senere på kvelden kom det andre som trengte strøm. Neste dag fortsatte montøren arbeidet. Han fikk en øyeskade. Her skulle det vært benyttet skilt om at arbeid pågår. Rikard? Ja,
Han ringte fra sagbruket nå, og så sa de at det en motor som hadde stoppet. Jeg tror det hadde smelt I et skap, og da tror jeg du kan få med den, og så har du kontaktpersoner oppe. Hit, så sitter du. AS-verter trenger jeg ta med det? Nei, det tror jeg ikke du trenger å ta med det her. Okay. Fint det. Her gjelder det et oppdrag for en viktig kunde, og det haster. Det et rutineoppdrag, det en erfaren elektriker, og her trengs det vel ingen planlegging. Ja, det Rikard. Hei, Øystein. Det skjedd noe oppe på asfaltverket. Kan du stikke opp der I stedet for? Så det noe som haster noe inn I granskauen. Ja, nei, jeg får bare snu igjen, da, så kommer jeg med en gang. Alt I orden. Og så skjer det som ofte skjer. Du ute på hasteoppdrag, og så kommer det forsyne meg et som haster enda mer. Det ikke alltid vi rekker å planlegge hver eneste jobb. Det da vi ser betydningen av gode, innarbeidede rutiner. Se her, ja. Her har det brent I filler her. Her må vi bytte hele skillebiteren, altså. YT, Sandvika. Nei, det Rikard her, du. Jeg må ha AS-verter for å få gjort den jobben her oppe, altså. Ja vel. Nei, vi har kofferten her nede, så stikker opp til deg med en gang, ja. Fint. Hei. For arbeidet med AUS-verktøy skal jobben planlegges og dokumenteres. I virksomhetens internkontroll skal det fremgå om montøren delegert ansvar for planlegging av slike oppdrag. Montøren kan ta frem prosedyren for arbeid under spenning på sitt nettbrett. For å sikre at anlegget ikke spenningssatt, skal frakobling utføres mot alle steder hvorfra anlegget kan komme under spenning. Det vil si at også styrestrømkretsen må brytes. Barriere 1 ved arbeid på frakoblet anlegg omfatter frakobling, spenningsprøving. Det skal fremgå at kursen utkoblet ved at bryteren viser positiv bruddindikasjon. Barriere 2 skal sikre mot innkobling ved at det henges opp et skilt på innkoblingsstedet. Eventuelt kan bryteren sikres mot innkobling ved at den låses. Det kan også være nødvendig å fjerne sikringene. Skilt ikke alltid godt nok, blant annet fordi disse kan fjernes før alle ferdig med sin del av arbeidet, eller eventuelt fjernes av uvedkommende. I et kjellerrom hadde kunden selv demontert en kabel, men kursen var ikke frakoblet. Montøren som skulle installere varmekabel var ikke kjent med at det sto spenning på kabelen. Under installasjonen kom han I berøring med kabelen og fikk strømgjennomgang fra hånd til hånd. Som følge av strømgjennomgangen fikk montøren hjerterytmeforstyrrelser. Personell som skal arbeide under spenning skal ha tilstrekkelig opplæring I dette, og arbeidet skal utføres etter anerkjente metoder og relevante arbeidsprosedyrer. Ved arbeid under spenning, AUS, vil personlig beskyttelse fungere som barriere 1. Her vil anleggsbeskyttelse som bruk av isolert verktøy og avskjerming fungere som barriere 2. Ved arbeid nær ved spenningssatte elektriske anlegg skal en sikre at kortslutning og jordslutning ikke forårsakes av verktøy eller materiell som faller ned. For at ingen skal komme I berøring med spenningssatte deler, skal det I nødvendig utstrekning benyttes egnede beskyttelsesinnretninger. En effektbryter I en hovedtavle var slått av. Det gjenstod litt arbeid på tavla før montøren kunne sette på spenningen igjen.
Siden det var arbeid på en hovedtavle, benyttet montøren seg av personlig verneutstyr. Utover såre øyne og noe øresus etter lysglimt og smell, kom montøren uskadd fra ulykken. Det bør ved spenningstesting benyttes et egnet anbefalt måleinstrument. Dessverre viser ulykkesstatistikken at det skjer en del ulykker i forbindelse med måling på tavler. En av årsakene er at instrumentet plasseres uhensiktsmessig. Dersom man må snu på hodet for å lese av instrumentet, er det fare for at målepinnene sklir og utløser en kortslutning. Instrumenter som fryser måleresultatet automatisk, gjør at montøren kan konsentrere seg om målepinnene. For å sikre personell mot skade skal betjening av sikringer utføres på en sikkerhetsmessig forsvarlig måte ved bruk av tekniske sikkerhetstiltak eller ved bruk av egnet isolerende redskap. Betjening av sikringer kan også utføres av instruerte personer, men vedkommende skal ha fått regelmessig opplæring og følge skriftlig instruks fra virksomhetens internkontroll. Nødvendig verneutstyr må være tilgjengelig. Ved betjening av sikringer er det viktig at lasten frakobles på forhånd. Dermed reduseres faren for at det kan oppstå lysbuer. Vær bestemt ved betjening av slike sikringer for å unngå lysbuer ved uttaking og innsetting. I en fabrikkhall skulle en elektromontør demontere en gammel kabel. Montøren fikk vite at sikringene var fjernet. Det var derfor ikke nødvendig å foreta spenningsprøving. Det viste seg at en sikring ikke var fjernet. Ulykken førte ikke til skadefravær utover legekontroll. Manglende frakobling og spenningsprøving er brudd på FSE. Det kan være flere elektrikere om samme jobb. Da må man forsikre seg om at innkobling ikke kan skje før alle er ferdige med jobben. Det kan også være andre faggrupper som jobber på et anlegg, for eksempel ved at det foregår annet vedlikeholdsarbeid samtidig. Disse skal også beskyttes, og man skal forhindre at anlegget kan startes opp før alle er ferdige. Man kan oppnå dette ved å benytte en låsebøyle som man kan henge inn flere hengelåser på. Riktig kurs blir funnet, og sikringene kobles ut. Spenningstestingen viser spenningsløst. Monteringsjobben kan begynne. Men så blir montøren avbrutt og må ta en hastejobb et annet sted. Vi har strømbrudd på kjøreanlegget. Du må komme med en gang. Ja, jeg kommer med en gang, jeg. Fint det. I mellomtiden er huseieren kommet hjem. Her får montøren strømgjennomgang. Han burde ha spenningstestet på nytt. Dette er brudd på prosedyre i FSE. I tillegg burde sikringene vært låst og merket.
For bekledning gjelder følgende krav. Stoffet skal være av ikke-brennbart materiale og være selvslukkende, og tilfredsstille EBR-standarden eller tilsvarende. Hanskene skal oppbevares i originalemballasje. Det kan ofte være mer behagelig å ha et par tynne bomullshansker først. For å redusere risikoen for både strømgjennomgang og lysbueskader skal en bruke isolerhansker ved arbeid under spenning. For å unngå skader på isolerhanskene kan en bruke beskyttelseshansker. Vedlikehold av hanskene er viktig. Bruk såpe og vann, og for all del ikke bruk white spirit. Da vil nemlig hanskene gå i oppløsning og vil være ubrukelige. En elektromontør skulle sjekke om en kabel var spenningsførende. For å få det til måtte han avmantle kabelen. Hei sann, nå går dette. Går det bra? Går det til? Ja. Ulykken førte ikke til skadefravær utover legekontroll. Her er mangelfull bruk av personlig verneutstyr brudd på FSE. Manglende bruk av isolerverktøy er kanskje den hyppigste årsaken til ulykker ved arbeid på elektriske anlegg under spenning, og det kan ofte få store konsekvenser. Bruk av uisolert verktøy utgjør en stor risiko for at det kan oppstå kortslutninger under arbeidet. Når det gjelder isolerverktøy, må det i enhver virksomhet være rutiner som sikrer at verktøy med ødelagt isolasjon ikke benyttes i forbindelse med arbeid på anlegg under spenning. Slike rutiner skal være nedfelt i virksomhetens internkontrollsystem. Dersom det er konstatert skade på isolasjonen, skal verktøyet ikke benyttes ved arbeid under spenning og bør derfor fjernes. Akkurat som hansker skal det vaskes med såpe og vann. Ifølge statistikken skjer det også en del ulykker ved at den som utfører jobben mister verktøy, utstyr eller ledningsbiter under arbeidet. Det vil si gjenstander som kan utløse kortslutninger. Ofte skyldes dette at det ikke er sørget for tilstrekkelig avskjerming av andre spenningssatte deler i tavlen. Til avskjerming skal det brukes en isolerende matte eller lignende som er prøvet og merket etter relevante normer. Matten skal ifølge normen ha en tykkelse på minst 0,5 mm, og den skal festes med isolerende plastklemmer. En montør skal montere utstyr og spenningstester på testhullet til vrihylsene. Det viser spenningsløst. Han får strømgjennomgang. Årsaken skyldes at målepinnene var for tykke og ikke kunne føres langt nok inn i vrihylsene. Det viktigste budskapet når det gjelder sikkerhetsforskriftene er: det skal alltid måles. Som regel går det bra etter en strømulykke, men det kan også ha alvorlige helsekonsekvenser. Det er derfor viktig at du følges opp etter en strømulykke.